Hallo alle sammen. Det er 18. desember, og velkommen til en ny episode av Filmkos julekalender. I dag har jeg tenkt å snakke om Love Actually. Love Actually er på en måte en film som er strukturert rundt flere små historier, som kommer sammen litt sånn som Hjem til jul, som jeg snakket om for et par dager siden. Bare det at denne filmen var først da. Denne filmen her har ordentlig kos med sanger, humor og god skjerm. Og de fleste karakterene har faktisk en god historie i denne filmen her. Hugh Grant er da altså tidenes statsminister, det vil jeg bare påpeke. Og både Alan Rickman og Emma Thompson leverer noe som er ut av denne verden når det kommer til skuespillerprestasjoner. Og i denne filmen finner du også Liam Neeson i en skikkelig sånn koserolle, som er litt uvant for oss å se han nå, fordi nå er han liksom action-stjerner. Men da tilbake i Love Actually-tiden så var han litt mer sånn kosegutt. Så det er ikke alltid, det er ikke hver dag. Karakterene i Love Actually føles også ekte ut. De har ekte følelser og ekte drama som skjer rundt dem. Og på grunn av det så er det en film som du bare sitter der og bare, yes, jeg føler med dere folkens, skål for det. Så jeg vil bare si at hvis du har lyst på en ordentlig feel-good-film, som oser av julestemning, rett og slett på toppen der av julestemning altså, så vil jeg anbefale dere å se Love Actually. Har du sett Love Actually? Gjerne legg en kommentar i den gode gamle kommentarboksen så vi kan snakke videre om det. Hvis du likte denne videoen, gjerne gi en liten tommel opp altså. Og abonner på kanalen for nye videoer hver eneste dag i desember. Mitt navn var Thomas. Dette var Filmkos julekalender. Og vi snakkes i morgen den 19. desember for nok en julefilm. Dette ble bra altså. Thank you.